Hjertelig velkommen til Radio Nordre Media! Oho! Og i dag så er det skikkelig psych-show. Ja, hei, hei. Så de som ser titlen, de skjønner kanskje pønnen min der. Nei, men det sånn, jeg er meg som alltid, og så har jeg med meg psych-show. Ja, jeg går jo, eller navnet mitt er jo Simon, men... Altså, foreldrene kalte ikke Psych Show når du ble født? Nei, mellomnavnet mitt er riktig nok Psych nå, men det er noe jeg har lagt til, eller endret navnet litt for moro, egentlig, siden jeg bruker aldri mellomnavnet mitt, så... Det er litt kult. Så jeg har, på passet mitt står det Psych, som mellomnavn. Ja. Du kan høre det, Psych! Ja, Psych! Det er litt gøy at du liksom... har det i navnet ditt, og liksom, det er liksom en del av deg. Det var ikke det tungvint å måtte bytte pass og alt mulig sånt? Nei, egentlig ikke, siden jeg skulle jo egentlig, jeg skulle reise i 2020, men det gikk det jo ikke til. Men forløpet til det, så måtte jeg uansett oppdatere passet mitt, siden det gamle passet var gått ut. Ja. Så før det, så tok jeg og sendte en liten melding om jeg kunne endre navnet. Og det tok ikke lenger enn 2 dager, så var navnet mitt godkjent. Ja, det går veldig fort. Ja, det gikk veldig fort. Det var bare å sende en liten sånn form på nettet. Og så fikk jeg e-mail dagen etterpå nesten at, ja, navnet ditt, nå er det godkjent. Ja, men hvorfor skal de ikke godkjenne det liksom? Ja, ikke sant? Jeg kan jo skjønne noen navn som er helt tullete, men altså, mellomnavnet sånn, det gikk veldig lett, og så... Da oppdaterte jeg passet og kortet samtidig, siden begge to gikk ut i 2020. Ja, det er jo det. Det var faktisk ikke så stress. Ja. Bankkortet er vel ikke så viktig at det står riktig? Nei, passet er nok det viktigste. Men det er vel greit å ha... Nei, de sjekker vel ikke det når de sjekker legg, for så vidt. Ja, siden bankkortet ikke tas vel ikke som legg lenger. Nei, mitt gjør det, siden jeg har fått et bilde på det, men... Ja, jeg fikk plutselig nytt... siden jeg husker at når jeg skulle ha bankkortet mitt, så spurte jeg om at jeg hadde lyst til å ha bilde på kortet, og det fikset de jo. Ja. Men så plutselig så sendte jeg begge et nytt kort. Fordi jeg vet ikke om det var en ny teknologi på det, eller hva greia var. Det bare... Men som hadde til og med kortere utløpsdato og alt mulig sånt. Ja. Uten bilde. Ja, ikke sant? Det er sikkert det som kommer nå fremover. Jeg lurer på neste gang jeg oppdaterer kortet om bildet forsvinner. Og det er jo kjipt. Om jeg plutselig må ta med meg andre legg. Ja, det er utrolig irriterende. Hvorfor skal det enda være så tungvint med legitimasjon? Det burde vært mulighet for å ha en form for digital legg. Ja, det burde absolutt. Altså, vi er jo i... 2022, det burde absolutt være noe digitalt legg som burde være også ha en offisiell app eller et eller annet. Det burde ikke være så vanskelig. Det sitter sikkert noen nå i 2050 bare ler av oss. Ja. Liksom tenker, da hadde de det integrert i kroppen. Ja, du bare liksom tar frem armen. Ja, da skanner du med en liten chip. Det er sikkert det. Det er jo et mye tuller med chipper, men det er sikkert fremtiden. Altså, det finner man ut av. Jeg tror app kommer før chip. Jeg vil nok, ja. Større sjanse for at man laster ned en app enn at man tar og putter en chip i kroppen. Større sjanse for at det blir litt mer godtatt i allmennheten også, når jeg tenker meg om. Da må det nesten være sånn at steder begynner med at de kan ta og validere, som at de ser at dette her er faktisk legit, som at de kanskje forfalsker det. Ja, det er derfor det burde vært en offisiell app. Altså, man kan jo... Som at du får opp en QR-koden, ja. Og så tar du den og skanner QR-koden, og da får de opp navnet ditt. Ja, det kan gå til at du må, også, om du må gå til politiet eller et eller annet sånn offentlig for å kunne få godkjent den appen, sånn at, eller ikke godkjent appen, men få godkjent legitimasjonen din, sånn at du må gjøre litt stress forarbeid, men så funker det som et legg. Jeg skjønner ikke at det ikke kommer enda. Ja, det burde bare vært at man logget inn med BankID. Ja, med BankID også. Og det sto jo alt informasjonen om deg. Og at, det var, at de gjorde sånn type ting, som gjorde som at man klarte ikke å forfalske det. Og at folk vil alltid prøve å forfalske ting. Ja, ja, folk absolutt. Folk forfalsker jo liksom plastiklego, liksom. Og, ja. Det er jo en business. Det er jo det. Det var jo ikke få jeg kjente på ungdomsskolen som hadde falsk legg. Det var... Ja, så liksom at folk kommer... Så de bør ikke ha det som en grunn. Og jeg tror kanskje at det er vanskeligere for folk å forfalske et digitalt legg hvis man gjør det skikkelig. Ja, det vil jeg nok tro. Altså... Forfalske bussbillett er jo ikke så lett, så liksom... Nei. De kan jo bare ha litt systemet som en bussbillett. Siden da er jo at
det er noe som er tidsbestemt, eller at man har de kodebrikkene som bare har intervaller av koder på en måte, som bytter ut hele tiden. Ja, sånn som kodebrikker, sånn at det går ut etter ett minutt, eller at det rullerer jo hele tiden. Mm. Det burde jo... Det bør ikke være så forbannet vanskelig. Det... I dag så er liksom, siden i, rundt på i lunsjen i dag, så pratet kollegaene mine om, hva heter det? AMEC, en sånn der Android-greie som er blitt veldig avansert, som ser veldig ekte ut, og det var liksom, når de klarer å lage sånn type ting, så hvor vanskelig skal det være? Ja, etter digitalt... Bare landet på månen for fuck's sake. Ja, ja, for 50-60 år siden. Altså, det burde ikke være så vanskelig å få et digitalt legg, som, er godkjent. Ja, utrolig irriterende. Men, men. Mm. Men apropos... apropos lunsj og AMEC og alt dette greiene her, så kan jeg snakke om hva jeg har gjort det siste. Ja, jeg har spist lunsj. Ja, det er så deilig. Ja, jeg er nesten ferdig jo med serien Helt Perfekt. Mm, ja, den har jeg ikke sjekket ut. Den er veldig... Den er klein, men jeg takler veldig godt de kleine seriene. Jeg skjønner ikke hvorfor. Nei, ja, siden jeg var litt... Jeg klarte ikke å se Skam, for det er mange år siden da, men når det var liksom det hotte, jeg klarte ikke å se det på grunn av, det var så, det ble, jeg klarte å kjenne meg igjen for godt i situasjonene, og det var vondt å se på en måte. Altså, ikke, jeg sier jo ikke at det er en dårlig serie, absolutt ikke, men jeg bare, jeg personlig klarte ikke å se den. Og da skal jeg banne i kirke og si at jeg synes han var kjedelig. Så jeg, ja, det liksom, okay, så jeg ble tvungen på folkeskole til å se... Ja. Første sesong. Ja, nei, siden jeg vet bare om det har jo gått internasjonalt, så jeg vil jo ikke, jeg regner jo med det er en ganske bra serie, men personlig så, jeg klarte ikke å leve meg inn i det på grunn av det var for close to home, på en måte, og det ble for, tungt å se, eller ikke tungt, men det ble for, det trigget et eller annet som gjorde at jeg ikke klarte å se på det. Kan jeg si at det er en god serie, men den er ikke noe for meg. Nei, ja, det er nok helt riktig for min del også. Dette året her så har jeg jo sett gjennom hele neste sommer to ganger, siden jeg så igjen første gang neste sommer rundt nyttår. Mm. Og så hadde jeg lyst til å se igjen det en gang til. Ja. Og da etterpå så var liksom, nei, nå må jeg bare prøve å sette meg ned med Helt Perfekt. Mm. Jeg hadde først et forsøk, og det var litt tregt, liksom at siden, ja, det var litt dårlig lyd på laptopen jeg så det på, og det var mye grunner til at jeg ikke tok å orke å se noe særlig på det. Men så ga jeg et nytt forsøk, liksom, castet det på Apple TV-en og alt mulig sånt. Mm. Og det var etterpå jeg hadde sett Kjære landsmenn, ja, og den der Aldri voksen og sånt, så det var liksom flere av skuespillerne som er med Helt Perfekt, og det var liksom bare at det er jo egentlig en fantastisk cast, og det er liksom, det er så mange kjendiser er jo uansett siden alle de som er med kjendiser ofte, liksom. Det er så mange av de her som man kjenner til fra forskjellige steder som bare dukker, plutselig så er liksom Ylvis inn i der, og Man, Thomas og Harald plutselig innom, og ja, og da er det jo mye lettere å se på, eller når man har litt kjennskap til casten også, så er det jo mye lettere å leve seg inn i det på en måte. Ja. Når man ikke går inn helt blind, men at man, åja, den personen der har jo litt kjennskap til, så den ja, så har de samtidig, de bruker jeg tror alle bruker sin ekte navn. Jeg vet ikke om noen som ikke bruker sin ekte navn da. Nei, så det er litt, men de har på en måte, selv om de spiller selv om en karakter, som at de oppfører på den, liksom, for eksempel den der Leo Vajkic, som er sånn der veldig sånn der, du ypper deg ikke mot han, liksom. Nei, nei. Ja, så det er litt sånn, ja, det blir litt personlig også, da. Ja, sånn at man har sånn æresfrykt for han. Ja, ja. Plutselig så kommer han bort i mafian, og det er veldig mye galt. Ja, jeg må kanskje sjekke den ut. Ja, jeg tok og begynte å se på grunn av en av de andre som var med i podcasten, som tok og fortalte om en sånn fantastisk ting ifra den serien, og bare sånn, ok, jeg må jo bare gi det et forsøk, for det høres så skamløye ut, liksom. Ja, ja. Og så, hva heter han der? Jon Øygarden er jo en av hovedkarakterene, blant annet. Mm. Og han har jo spilt masse stilige roller, liksom. Han er en legende av en skuespiller. Ja, ja, innenfor norsk media, så er jo han er jo ikke ukjent, for å si det sånn. Ja.
Jeg har fått litt dårlig tid til å spille på tida, siden det har vært så sykt travelt med alt. Ja. Men hva er det du har gjort i det siste? Jeg har tatt opp igjen Ragnarok. Jeg har jo sett det før. Det er jo en norsk serie, norrøn mytologi. Litt sånn, det er jo mange, det er jo veldig mange mytologiske filmer, sånn, selvfølgelig Marvel også har jo Thor, men det er jo Thor, og, som er hovedpersonen på en måte, i Ragnarok, men det er veldig ungdommelig, veldig kul serie, og den er, de holder jo på å spille inn sesong 3, som er også finalesesongen, det er kun 6 episoder i hver sesong, veldig kul serie, som er... Jeg tror den faktisk allerede spilt inn da, på grunn av at ja, det... Robin i podcasten. Jeg mener på at det var den serien han var med i. Ja, det kan nok hende at den er... Jeg vet, jeg har sett veldig mye om innspilling nå i de siste månedene, så det er godt mulig at de er ferdige med det nå. Ja. At det, nå er det selve redigeringen og alt sånn som står igjen. Men det er en serie jeg ikke trodde jeg kom til å like så godt som jeg gjorde. Ja, de er cirka ferdige jo med innspillingen av neste sommer, og så er det ut som nå for den her neste sesongen. Mm. Fordi jeg så plutselig at de hadde noe innspill, liksom, de tok og søkte statister til å være jokerkunder og sånn. Ja, ja, ja. Og bare, jeg merker at det frister veldig, men liksom, ja, det er i morgen, ja. Mm. Så det var ikke så aktuelt, men liksom at det var jo liksom, såpass betalt at liksom det, man hadde kommet rett over null, liksom. Ja, ja. For å gjøre, så det hadde vært en opplevelse. Det er det. Det hadde det vært. Og så liksom, så jeg hadde ikke gjort det for pengen sin del, men bare for å oppleve. Og liksom, ja. Man hadde jo fått møtt en god del av de jeg har sett på neste sommer og sånt, og det hadde vært veldig kult, men jeg gadda ikke. Nei, jeg ser den, det er jo... Men det var så kort tid. Hadde det vært litt lengre tid for å prøve en, så hadde jeg nok. Det er noe, hadde de, altså hvis det er dagen etterpå, så er det litt vanskelig å ombrukere... Ja, kjøpe flybillett i siste liten. Hadde det kun vært en halvtime unna, så er det jo noe annet, men hvis man må fly og... reise langt, så er det jo stress å ta det på dagen, på en måte. Ja, så det må være en fin ting med å bo på Østlandet, at du kan ta mye mer sånne spontane ting på en måte. Ja, da er det jo mye lettere å komme seg rundt også, det er jo du kan jo komme deg alle veier, på en måte. Her må du jo gjerne ta en vei for å komme deg til Oslo, for så og videre. Det du kaller en enveiskommunikasjon. Ja. Ja. Ja, det tar noen timer og sånt. Og... Ja, det... Nei, jeg ser den. Ja, så det er ikke bare. Og akkurat da så var jeg liksom jeg på vei hjem ifra Bergen, når jeg så det. Og da var jeg liksom bare sånn, ja. Ja, skal jeg snu bussen litt? Nei, bare, ja, sånn, jeg synes jeg var på vei til Flesland. Ja. Så, skal jeg bare liksom endre, liksom sånn, se om de har en sånn siste liten billett til Oslo, liksom. Bare, ja, sånn, ta en liten omtur. Ta en tur, og bare, ja. Jeg kommer ikke på jobb i morgen. Ja, nei, det hadde jo vært moro, men ja, nei, jeg har vært statist en gang. Jeg husker faktisk ikke hvilken serie det... Jeg fikk aldri navnet på serien, men det var når jeg gikk på folkehøyskole i Stavern. Så hadde de jo en teaterlinje, og hun søkte, eller lærerne søkte statister til en serie de skulle spille inn i Larvik. Så da var jo jeg med på en sånn festscene på en hytte. Men jeg fikk aldri med meg serien. Det var ikke Basic Bitch. Det vet jeg ikke. Nei, Basic Bitch tror jeg ble spilt inn i Larvik. Det kan hende hvis den ble spilt inn i omlag 2017-2016. Det har jeg ingen penger på. Nei, 2017-2018, tenker jeg. Men ja, nei, jeg fikk aldri... Jeg har aldri sett scenen, siden jeg fikk ikke... Oh, wow. Jeg fikk ikke med meg hvilke serier jeg var med på. Jeg bare... Ja, det... Ja, men, jeg kan stille opp, jeg. Ja, jeg har vært statist på en film som heter Et rom uten utsikt. Mhm. Og jeg tror jeg aldri så det per resultatet, på grunn av at jeg visste ikke hvor jeg skulle kunne se det. Ja, nei, det er jo gjerne det, så... Jeg skulle brukes i skolen, tror jeg. Ja, nei, siden det var jo det at jeg hjalp til i skolesammenheng også, så... Jeg var jo ikke teaterstudent, jeg gikk på musikk, men jeg var med et par av teaterelevene også, så de hadde nok mer informasjon enn det jeg hadde. Mm. Jeg var jo på en måte bare med som en sånn ekstra hjelp, rett og slett. Ja. Mm. Det er gøy. Nei, det var jo gøy, det var en gøy opplevelse, absolutt. Ja, det er spennende. Mm. Og det er liksom, du får jo liksom
se hvordan proffene jobber, på en måte. Ja, og for å komme litt ut av komfortzonen, på en måte, og være i en setting jeg ikke er vant til å være i, på en måte. Jeg er jo vant til å være, eller jeg har vært i studio og spilt inn musikk på skolen og litt sånn, så jeg har vært i innspillingssammenheng. Men jeg har ikke vært med kamera forleden. Mm. Det har jo mer vært mikrofoner, selvfølgelig. Så, nei, da var det var jo en ny opplevelse, så absolutt det er gøy å være med på. Ja, det ser jeg. Har du spilt noe i det siste da? Det har jeg. Det har vært mye jobb i det siste, men jeg har jo for en 2 ukers tid siden, så gjorde jeg noe jeg aldri skulle gjøre, og det var å kjøpe Elden Ring. Jeg har aldri vært noen FromSoft-spiller egentlig, men jeg tenkte jeg får gi det en real sjanse, og jeg ble jo bitt, rett og slett. Jeg trodde ikke jeg kom til å like Elden Ring så mye som jeg gjorde, men det er jo absolutt et... Jeg skjønner hvorfor det har såpass mye bra omtaler. Det er absolutt et bra spill. Ja, jeg har enda ikke prøvd noen av de FromSoft-spillene. Nei, og det var jo... Jeg har jo prøvd Dark Souls for mange år siden, og jeg likte det ikke. Så jeg var litt... Derfor var jeg også veldig skeptisk. Men så fort jeg hoppet inn i Elden Ring og på en måte ble litt varm da, så... Ja, det var ingen vei tilbake. Jeg er jo... Det er varm i en såkalt trøya. Ja, absolutt i den såkalte trøya, og da... Nå er jeg jo helt oppspilt, og... Eller oppspist, og ja... Nå, jeg tror ikke jeg klarer å legge det fra meg før jeg blir ferdig, på en måte. Ja. Men jeg har jo også spilt litt Apex Legends ved siden av. Det er jo hovedspillet mitt, på en måte, som jeg har spilt siden... Jeg begynte i januar 2021, og har vel vært hovedspillet mitt siden, tenker jeg. Ja, ja. Jeg har lagt inn 1500 timer der, og ja, det har vært en god greie. Jeg kjenner mange som jeg har blitt kjent med da, fra England og Belgia og litt sånn, som jeg faktisk skal møte nå i sommer, så det blir jo spennende. Nei, bare 1500 timer? Ja, bare. Det er liksom sånn at jeg tok og spilte over 1000 timer av Warframe på et år. Ja. Og da var jeg liksom bare sånn, nei, nå må jeg ta litt avstand fra dette her. Jeg bruker alt for mye av livet mitt. Ja, nei, så nå var det også. Det var jo en stund hvor Apex var, for jeg kom hjem fra jobb til jeg skulle sove, og så... Ja, det var sånt for meg også. Ja, nei, det var jo... Men det var jo hovedspillet mitt, men jeg har jo også spilt ting ved siden av. Så, ja. Men det er vel det spillet jeg har lagt 80% av spiltiden min i løpet av de siste årene, egentlig. Men jeg har jo spilt mye sånne småspill og... Ja, og store spill, selvfølgelig, ved siden av. Så, men det har vært mer sånne avbrekk. Pausespill fra hovedspillet. Ja. Mm. Ja, sånn, jeg har jo sånne spill som jeg blir hektet på i perioder, men jeg har lyst til å ha et litt sånn mangfold av spillet. Ja, jeg også, siden det er noe jeg har lyst til å... Jeg har jo spilt mange serier, men jeg har veldig mange store spillhull i forhold til de største seriene. Så det var fort gjort at Elden Ring kunne gått med hus forbi. Eller sånn, jeg vet jo om det, men jeg har alltid hørt masse bra om det, sett streams og sånn, men... Men når jeg først prøvde det selv, hadde jeg ikke gjort det valget av å kjøpe det spillet, så hadde jeg nok garantert, hadde det gått meg hus forbi. Jeg hadde ikke tenkt å prøve det egentlig. Jeg fikk bare en sånn spontan tanke på en klokka 8 på kvelden, hvor jeg tenkte, skal ikke bare prøve da? Bare prøve. Og har jeg å tape, bortsett fra pengene på spillet, på en måte. Men det er absolutt... Bare prøve. Ja, det er absolutt... Det var 4 timer som ble til... Et par timer til, for å si det sånn. Ja, det er noen ganger det enkelte spill bare sluker deg. Ja, og det er et spill som absolutt, det gikk fra når jeg la meg, så tenkte jeg på hva jeg skulle gjøre dagen etterpå. Og det er lenge siden jeg har hatt en sånn opplevelse med et spill. At du tar det med deg i nattsøvn. Jeg tar meg med meg i nattsøvn, og på en måte det er det jeg går og tenker på når jeg har sånne, når tankene vandrer, så er det sånn, ja, kanskje jeg skal utforske det området, kanskje jeg skal... Prøve å sjekke den dungeon, se hva som er der, og før jeg går videre i historien, liksom. Det siden er jo så åpent at man kan jo, hvis man strever et sted, og det har vært et stort problem i min del, siden jeg er ganske tålmodig, egentlig, men hvis det er veldig lineært, og jeg står fast på en boss, så, som er typisk Dark Souls kunne vært, da, så tror jeg det kunne spist mye av gleden min. Men her så ga jeg vel... 30 forsøk på første boss, så fant jeg ut at kanskje jeg bare skal utforske litt og bli litt sterkere, rett og slett. Så da gikk jeg og utforsket et nytt område, og kom tilbake og tok han på 3 forsøk. Oh, wow. Så da var det jo, siden da hadde jeg på en måte tatt en pause fra, siden jeg ble jo også,
ble sikkert sliten av å prøve på samme ting om og om igjen. Jeg satt vel i, ja, det var ikke... Nei, så 2,5 timer på samme boss, det blir jo... Jeg kjente det at jeg kan bli sliten av det, så jeg bare gikk lenger ned på mappet, utforsket litt, og så kom jeg tilbake, og etter det var jeg helt oppslukt. Da var det ingen vei tilbake. Da kunne jeg ikke refundere spillet da, da måtte jeg bare stå i det. Mm. Mm. Det den ser jeg jo. Men skal vi gå videre til i fokus? Det kan vi. Mm. Ja, og da kan du starte med å liksom ta og, ja... Se litt sånn generelt om deg selv, som at de som hører på kan ta og bli litt bedre kjent med deg. Ja, jeg går jo da under Psychshow, eller ja, Simon er jo navnet mitt, men jeg går under Psychshow. Jeg har jo spilt stort sett gjennom hele livet mitt, så spillmedia har vært en stor del av mitt liv. Mm. Det har det absolutt. Jeg er 28 år, kommer fra Grimstad, og har... Ja, vært litt spontan. Det var en jobb jeg fikk i 2018. Var kom i kontakt med noen som jeg kjente gjennom et spill som heter Smite, for et, som jeg ble kjent med gjennom Twitch. Ja. Og de hadde startet en ny e-sportorganisasjon. Mm. Og de lurte på... Eller jeg sendte en melding om, om de trengte noen hjelp. Om de ville ha litt sånn... Ja, litt sånn... Jeg trengte ikke å jobbe for penger. Jeg kunne mer være det som en sånn intern. Og... Han syntes det var en kjempeide, så jeg kjøpte en enveisbillett til USA, og dro dit, og, jeg dro dit for å jobbe i organisasjonen som heter Space Station Gaming. Da. Mm. Så da var jeg der i en 3 måneders tid før visumet mitt ikke ble godkjent. Eller jeg måtte møte opp på den amerikanske ambassaden i Oslo, og det var litt vanskelig når jeg satt i USA. Så da ble det til at jeg dro hjem, men tok med meg erfaringene jeg hadde fra den jobben da. Så jeg har vært i jobb med e-sport også. Så, og jeg har også vært skribent for Team Dignitas for en stund tida. Da skrev jeg vel mest om Smite og ja, det gratis versjonen av Overwatch som heter Paladins. Mm. Som på en måte er, det var på en måte hovedkonkurrenten til Overwatch i 2016. Ja. Så da var jeg skribent for de to, eller skrev artikler om de to spillene da, men det var også noe som falt til grunn etter hvert, hvor jeg fant ut at jeg jobber for mye for å få på en måte noe igjen for det. Ja. Men det var jo en god opplevelse da. Det var gøy å kunne på en måte føle at man var en del av en organisasjon da. At man kunne være en del av den prosessen. Mm. Så det var jo, men så fant jeg ut at jeg gir for mye energi til å få noe tilbake på en måte. Og da var det greit at jeg på en måte heller jobbet litt mer frilans. Ja. Mm. Så eller, det er vel det stort sett som har vært mitt spillliv. Det har vært, jeg vokste opp med Super Nintendo. Mm. Det har jo egentlig vært Nintendo-fyr stort sett hele livet. Vi har jo hatt PlayStation 2 hjemme, men... Det gikk aldri noe videre der. Broren min hadde vel PlayStation 3 og litt sånn, men... Men det startet med Super Nintendo. Ja, Super Nintendo var det første. Super Mario World var det absolutt første møte jeg hadde med spill. Eller sånn første møte som jeg hadde hvor jeg virkelig likte det, på en måte. Som var et sånn... Wow! Det var en sånn opplevelse. Ja, det er veldig mange som starter med... Et av Mario-spillene. Ja, men det er en veldig fin inngang. Siden det er jo... Det starter jo veldig lett, og Super Mario World, jeg har tatt det opp igjen, jeg har jo Nintendo Switch, så kan du spille det der. Og det er jo absolutt et vanskelig plattformspill når man kommer litt lenger ut i det. Mm. Det er jo, men det er veldig lett å sette seg inn i. Altså først, det er jo, hva kan man gjøre? Man kan løpe, man kan hoppe, man kan... Ja, det, sånn plattformspill pleier ikke å være veldig komplisert å skjønne seg på, på en måte. Nei, det er veldig lett inngang, og selvfølgelig de første maps er jo kjempelett. Det er jo på en måte veldig rett, alle... Du kan nok dø på en gomba eller noe sånt, men ellers er det jo veldig lett premiss. Men så etter hvert så blir det veldig teknisk, egentlig. Du blir jo, må tenke litt, og ja, plattformspill, det er vel en stor, fin inngang, og Mario er vel en veldig fin verden også, generelt. Mm. Det er jo veldig... Ja, det er jo kongen av plattformspill. Ja, ja. Det er jo veldig, altså, Mario 64, altså Super Mario Odyssey, og det er så mange bra Mario-spill at... Ja, absolutt en fin inngang. Sunshine og Galaxy. Ja, ja, ja. Sunshine og Galaxy. Jeg har faktisk ikke spilt Galaxy ferdig. Jeg har jo den
De slapp jo den der trippelbønden. Tredje All-Stars, ja. Ja, den med 64 Sunshine og Galaxy. Det er også noe jeg må få spilt. Siden Galaxy og Galaxy 2 har jeg ikke opplevd dette som jeg ikke hadde Nintendo Wii. Ja, jeg hadde noen 3D All-Stars selv. Den er veldig fin. Men du har spilt Sunshine? Ja, Sunshine. Jeg hadde jo GameCube, og Sunshine var absolutt et av mine favorittspillere. Mange av gjestene som har vært flinke med å ha GameCube, siden GameCube er min favorittkonsol. Ja, nei, men det er en... jeg føler det er så få som har den, faktisk, eller som har hatt den. Ja, men, det har gått litt under radaren. Men ja, det var jo... Jeg har hatt den diggen, jo. Ja, men det eneste jeg ikke skjønner er hvorfor har den en... Altså, hvor ofte brukte man den hanken som var... ja, det liksom... altså, jeg kan ikke huske at jeg har brukt den. Nei, altså, var premissen at man skulle ta den med seg til vennen sin og ha noe holden i, men altså, den var jo ikke... Det er veldig gimmick, men jeg ser ikke så mye bruk som veldig... Jeg ser ikke at den er så veldig viktig. Ja, den var ikke den mest innovative konsolen nei, jeg hadde. Nei, det er det jo ikke, men absolutt den er... Altså, jeg har ingenting vondt å si om GameCube. Det er absolutt en fin konsol. Det er jo... Nintendo er jo kjent for at ny konsol, da pleier du å være innovative. Ja, de er jo kjent for å ha, ha litt ideer. Derfor, det var kanskje derfor at konsolen ikke ble liksom den som alle snakket om, på grunn av at den var ikke like innovativ. Ja, og det var vel... Ja, og det var vel... Den var vel å konkurrere med PlayStation 3 og... Litt sånn, tenker jeg, PlayStation... Det var, eller, PlayStation 2? PlayStation, det var vel i 2-3-eren, vil jeg tro. Eller, når var det GameCube kom ut? Kato hadde en veldig sånn fin oppsummering av liksom konsolkrigen, og da de som fightet mot hverandre, og Kim som vant, og ja, alt mulig sånt. Jeg føler på meg at det var PlayStation 2. Det kan nok hende, ja. Men PlayStation 2 var en tøff konkurrent. Det er absolutt. Jeg hadde jo, PlayStation 2 også, og det var kjempe mange bra spill på den også. Det, jeg hadde PlayStation 2 selv også. Ja, det er absolutt. Det er på en måte... men det var der min Sony-era startet og sluttet, på en måte. Det var, eller vi hadde vel kanskje en PlayStation 1 også, men jeg gikk aldri videre etter PlayStation 2. Men... jeg hadde 4 og 5. Ja. Det er det. Mm. Ja, nei, siden nå har jeg jo gått til, jeg er jo mest på PC nå, men jeg har jo en Nintendo Switch, siden jeg er jo hovedsakelig Nintendo, som er på en måte, de har så mange fine spill. Ja, ja. Så jeg er ikke, for min del så er det ikke det viktigste at det er verdens beste performance, eller at det ser best mulig ut. Ja, det trenger man ikke på Nintendo. Nei, og det, hvis man kjøper Nintendo med det, at man forventer at det skal være en konkurrent, så blir man skuffet, tror jeg. Ja, det blir det nok. Men absolutt en Nintendo-person. Jeg har jo hatt stort sett alle... Ja, jeg hadde ikke Wii og Wii U. Og, men alle håndholdte har jeg blitt. DS, 3DS og Game Boy Advanced. Jeg hadde vel ikke Color, siden jeg var vel litt før broren min hadde det. Jeg husker jeg spilte gjennom Pokémon sammen med han. Men når jeg vokste opp og fikk min egen, så var det Game Boy Advanced, som var min første på en måte håndholdte. Mm. Og apropos GameCube, så er jo... Kontrollen, det er jo det beste som var med hele GameCuben. Ja, absolutt. Den kontrollen er jo perfekt. Og så har man den fantastiske GameCube-introen. Ja, den... ja, den er fin. Den er... Åh, den sitter så mange gode minner. Nei, men jeg har mange gode minner fra GameCube. Det er jo Sunshine, Pokémon XD, Gale of Darkness, som det er et spill jeg aldri hører om. Det er jo Pokémon Colosseum, bare... Litt mer, det er vel på en måte en litt mer polished versjon av det. Og, jeg har ikke hørt sånne spiller, faktisk. Nei, det er, jeg vil nok tro, altså Pokémon Colosseum var jo, jeg lurer på, var det også kanskje på GameCube? Det er litt usikker på. Jeg kan ikke huske om det var det, men jeg lurer på om det var det. Og, ja, det ser sånn ut. Ja, og XD Gale of Darkness var på en måte, jeg lurer på om det var ganske samme spill, altså bare med litt andre, litt ekstra, ja, kall det DLCs. Som var integrert i spillet. Mm. Det var jo... jeg vil ikke si det var en åpen verden, men det var jo 3D Pokémon, hvor man skulle rense Shadow Pokémon på en måte, for å få de... Purify de, ja. Ja, purify de, rett og slett. Og så var det jo noen... jeg kaller det boss fights, men det var jo på en måte... Det var ikke noen gymmer, det var ikke noe sånn tradisjonelt spill. Så det var på en måte... Møtte, ja, mafia-bossen da, og... Så jeg hadde den ene Shadow Pokémon som du måtte purify, og så kunne fange den, og så... Ja, nei, det var veldig, veldig spennende spill, faktisk. Det tror jeg er et Pokémon-spill som har gått veldig under radaren hos veldig mange. Garantert.
Ja, det absolutt et spill. Det var et spill jeg spilte mye. Men det var jo også, det kjipe med det var jo det at da var det vel sånne minnebrikker med 64 megabyte og litt sånn. Ja. Og det spillet tror jeg var på 56 megabyte eller noe sånt, så det var jo, jeg måtte ha en egen minnebrikke bare for det spillet. Mm. Så det var jo på en måte, det var det som var vanskelighetene med det, var det hvor stort det var. At jeg, i begynnelsen når jeg fikk det, så kunne jeg ikke spille det, på grunn av jeg hadde jo alle de andre spillene lagret på minnebrikker. Ja, jeg hadde to minnebrikker, husker jeg. Ja. Det var så kult, men den der andre minnebrikken var sånn skikkelig lang. Ja. Nei, jeg tror jeg hadde en gjennomsiktig. Det var jo en stund hvor det var veldig populært med sånn gjennomsiktig plast. Så jeg hadde sånn lilla gjennomsiktig minnebrikke. Og den synes jeg var dritkul i forhold til den standard grå som jeg følte med. Ja. Nei, så var det jo Mario Kart Double Dash også. Spilte jeg veldig mye. Det er et fint Mario Kart-spill. Det var veldig spesielt egentlig med GameCube, at man hadde liksom med minnebrikker og sånn. Ja. Men Mario Kart Double Dash, det er det beste Mario Kart-spillet. Ja, og jeg synes også det har gått litt, eller det har kanskje ikke gått under radaren, men jeg synes det er veldig undervurdert. Ja, det er veldig undervurdert. Mm. Det er liksom, alle tar opp Mario Kart 64 og alt mulig sånt, men liksom. Ja. Jeg tror ikke folk vil kose seg like mye med det, men hvis de har satt seg med Double Dash. Nei, absolutt. Og det var jo det at man kunne velge to stykker som man var på bilen, og kunne hoppe, switche rundt med de. Og, nei, det var veldig, veldig kul type, ja. Men og så hadde man liksom en bakhåse der han kunne ta og ja, kunne slå de andre liksom. Skubbe de, og nei, det var veldig kult. Jeg håper jo det at, siden nå har jo Mario Kart 8, de har jo kommet ut med sånne, frem til 2023, slutten av 2023, så kommer det jo, jeg tror det er 64 maps som skal komme i sånn del. Ja, det er ganske mye. Og jeg håper et par av de Double Dash maps er på den. På den, ja, det blir liksom Mario Kart Ultimate, liksom. Ja, det blir jo det. Så nei, jeg håper virkelig at jeg får noen gjensyn med de banene, siden det var et par av de som sitter veldig, altså Daisy, den båten, det var jo, det er jo en map som jeg kan ikke skjønne at den ikke har kommet tilbake i. Ja, mener du det er cruiseskipet? Det er cruiseskipet, ja. Ja. Lurer på om det var Daisy sin båt. Og så hadde jo Waluigi Stadium, og nei, det var så mange fine maps der. Ja, og så, ja. Man har jo litt nære Baby Park. Ja, den der lille, den bitte lille. Ja, man har jo den lignende ja. I Mario Kart 8. Men liksom, det blir jo allerede helt det samme. Og så har man, du vet når man tar og kjører rundt på, hva heter den enda det der, i Sunshine, vet du. Jeg irriterer meg jo hver gang de tar seg feil eller noe sånt. Så jeg, tenker du selve ja, øya. Og Isle, hva heter den? Delfino Isle? Delfino Plaza. Delfino Plaza, ja. Mm. Det er en fin bane å kjøre rundt på. Ja, absolutt. Og så Donkey Kong-banen. Ja, men den kanonen og ja. Det fjellet som har kjørt ned etter noe. Nei, det er absolutt. Det er en map som jeg må spille igjen. Og folk hater jo Mario Kart sine Rainbow Roads. Ja. Men Rainbow Road i Mario Kart, den fikk jeg ganske god resen på. Ja, den i Double Dash er veldig, det er en av de finere, vil jeg si. Det er absolutt. Nei, det er et Mario Kart-spill som er, om man har Mario Kart og ikke har spilt det, så har man virkelig gått glipp av noe også. Det er absolutt. Det har holdt seg. Det har holdt seg. Det har spilt i nyere tid. Ja, det har holdt seg. Det er absolutt et Mario Kart som burde få mer omtalelse enn det gjør. Ja, det er synd. Ja, men det er jo GameCube da, som jeg tror ikke GameCube solgte så mye som alle de andre konsolene. Altså, det er jo snakket veldig mye om at Nintendo er veldig sånn, akkurat som Windows, at den ene er bra, så blir den neste dårlig, så blir den neste mye bedre igjen, og så altså bra, dårlig, bra, dårlig, bra, dårlig. Jeg synes ikke GameCube er dårlig. Men det er den gjorde det dårlig med salgstall. Med salgstall, ja. Det er jo, og det er jo oppfølgeren etter 64. Mm-hmm. Så, altså, og mellom Nintendo 64 og Nintendo Wii, så ligger jo GameCube. Det ble solgt 22 millioner GameCube. 22 millioner, ja. Det er ikke så mange. Ja, hvor mye ble det sagt av PlayStation 2? Sold, da. Og
What? Nei. Er det 1 milliard det stod? Oi, ja, det har ikke... Det kan vel ikke stemme, siden... Det er jo... Det må ofte være noe feil. Nei, 150... Nei, det var bare 157 millioner. Ja, men det er jo... Det er jo gjerne 7 ganger så mange som GameCube. Ja. Nei, siden jeg kjente en som hadde GameCube, og andre enn meg selv. Så det var ikke en sånn hverdagskonsol du fant hos alle. Ja. PlayStation 3, der, hvor mye folk til den? Skal vi se her. Det blir spennende. Ja, det må man jo vite. Wow! 87 millioner. Og okay. PlayStation 3 synes jeg ikke så... Det er mange gode spill på PlayStation 3. Ja. Men konsolen, den synes jeg bare var rotet og knotet. Ja, men jeg føler det at PlayStation 3 er på en måte mørketida til Sony. Altså, det er jo ikke en dårlig konsol, men det er veldig... Det er på en måte... Det er ikke den mest revolusjonerende de har sluppet. Ja. Det vil jeg ikke si. Det kom veldig mange sånne viktige spill, som jeg er veldig glad i, ja, det, som kom på PlayStation 3. Det gjorde det. Men selve konsolen har ikke vært så revolusjonerende i forhold til altså PlayStation 4 sin suksess, og litt i den suksessen de har hatt nå da. PlayStation 3 var på en måte litt sånn... Jeg tror folk fortsatt satt mye på PlayStation 2-en, og ikke var, eller var redde for å gi slipp på den på en måte. Jeg føler det kanskje... Jeg hadde PlayStation 2 veldig lenge når folk spilte på PlayStation 3. Ja, liksom. Jeg også. Jeg var fortsatt 87 på... 87 millioner var veldig overraskende. Ja, det var mer enn jeg hadde... Men det er utrolig skuffende hvor lite GameCube egentlig solgte, siden blant annet Xbox 360 solgte 84 millioner. Oi, det var faktisk færre enn jeg trodde. Ja, jeg trodde den var også oppi mot 100 pluss. Mm. 80 er jo nærme, men det er jo... Jeg følte litt som Xbox 360 var på en måte... konsolen man skulle ha på den tiden. Mm. Og da var jo selvfølgelig konsolkrigen på sitt høydere med PlayStation 2 mot Xbox 360. Eller PlayStation 3 var det vel kanskje. Jeg husker ikke, men det var vel Xbox ble vel sluppet mellom 2 og 3, tenker jeg. Ja, jeg tror at Xbox One X solgte 62 millioner units. Så liksom, det var ikke like bra, men jeg tenkte at siden Xbox One har nok solgt mye mer, jeg vil tippe, siden jeg føler det er veldig mange her. Ja, det vil jeg nok tro. Men Xbox falt vel, eller selve Xboxen falt vel litt tilbake, men de har jo selvfølgelig Game Pass, som de vinner noe så himla på, foreløpig. Ja. Så det er mange som har tatt Xbox opp de siste årene, og på en måte innsett hvor mye de faktisk gir da, i forhold til... PlayStation sin abonneringstjeneste. Men det er bare forhånden om de etter hvert kommer til å skru opp prisen en del, liksom. Ja, det er vel, hvor mye er det nå? 69 kroner i måneden. Det er jo ingenting for det man får. Ja, det kommer nok til å bli skrudd opp. Det ville en, jeg hadde ikke, men altså, det som er da, at det er jo verdt det. Man får jo så mye at det, om det hadde kostet 2,99 fra start, så hadde det jo fortsatt vært verdt det nesten. Det er jo... Ja, men samtidig så har det vært litt mye å betale 200 i måneden. Det er det. Det er absolutt. Men det er liksom, de må på en måte finne den. Ja. Hvor mye var det... hvor mye var det hele man tok og tippet at den skulle komme på etter hvert? Var det en 100-ings eller noe sånt? 100-150, tenker jeg. Ja. Jeg lurer på noe sånt, ja. Mm. Så det blir jo spennende å se. Ja, det blir jo spennende å se hvordan fremtiden vil bli i forhold til abonneringstjenester, da. Jeg prøver minst mulig abonneringstjenester, men det blir jo stadig. Ja, men det blir jo mange av de etter hvert. Jeg tenkte lenge at jeg skal ikke ta, jeg gidder ikke ta og liksom abonnere på masse streaming-servicer for film og serier, liksom. Ja. Så bare, ja, HBO Max har jeg nå, sånn Halftime Forever. Ja. Og så har jeg Disney Plus, der har jeg early adapter, eller hva det kan være. Så der har jeg litt billigere enn det de andre betaler. Ja. Jeg tror jeg betaler 69 i måneden, andre betaler 89 i måneden. Ja, ja. Og sånn. Så det blir bare flere og flere. Vi skal få pluss, abonnerer jeg på 3 i måneden. Nei, det var en stund hvor jeg, når jeg fikk lønn, og så over natta, så bare, ja, hvor er de pengene blitt da? Så ser jeg, Spotify har trukket, og Netflix har trukket, og det. Det er sånn, jeg tenker ikke over at jeg har de lenger. Og det er jo, jeg har jo betalt mange flere måneder med Netflix. Det var jo en stund jeg ikke brukte Netflix i det hele tatt, men jeg betalte jo fortsatt for det. Så ja. Sånne abonneringstjenester, jeg skulle ønske at jeg kunne samle de en plass, og på en måte ha oversikt. Det er jo... Det er stream for. Ja. Men da er jo liksom, du må nesten abonnere på alle. Ja, det er det. Så det er jo på en måte, men det er jo mer enn
min sak da, at jeg ikke klarer å holde styr på alt jeg abonnerer på. Men nå har jeg jo sagt opp mye da, så nå har jeg vel bare Spotify og Netflix, tenker jeg. Som ja. Jeg kommer på. Så det er godt mulig at det ligger noen annen under... Jeg gidder ikke å abonnere på ting som koster over 100-lappen. Nei. Det liksom, nei, og det... Det er ensomt. Ja. Siden da er det liksom, ok, Hobo Max koster liksom tilsvarende 2-3 børns, liksom. Det. Ja, ja, ja. Og det er jo sånn, Netflix koster vel ikke så veldig mye. Det koster vel 80 kroner eller noe, for den... Jeg trenger ikke 4K. Jeg er ikke så... Jeg ser på en PC-skjerm som ikke støtter vel ikke 4K engang, så jeg betaler ikke den 50-lappen ekstra. Så jeg betaler vel 80 kroner i måneden for den. Og Spotify, jeg hører jo mye på musikk, så den, det er jo en no-brainer for min del, at jeg abonnerer på... Ja, det må man ha. Man må ha Spotify. Ja, sånn, jeg har ikke taklet av det. Nei, og det at jeg kan skippe 6 sanger i... Siden det var en stund hvor jeg fikk lønn om 2 dager, og da gikk Spotify inn min ut, så jeg tenkte, ja, 2 dager med Spotify free, det går fint. Jeg kan skippe 6 sanger i timen, tror jeg, eller enten en timen eller døgnet, jeg husker ikke. Og så er det jo reklame etter 2-3 sanger, det, som ikke går an å skippe i det hele tatt. Ja, det er kanskje mute det hele tatt. Nei, nei. Og hvis du setter det på pause, så du må fortsatt høre den ferdig før du kan høre neste sang. Og hvis du har da brukt de 6 skipsa, så må du må høre den sangen som kommer opp da. Du kan ikke velge en egen sang i spillliste heller en gang, så... Nei, Spotify Premium, det... Ja, Spotify Premium, det funker ikke. Nei, det kan ikke ha free Spotify, det... Altså, når jeg ikke hadde Spotify Premium, så brukte jeg ikke Spotify. Nei, ikke gå opp, jeg tenkte få laste ned SoundCloud, og ha noen sånne nisjesanger der i de neste 2 døgnene, altså... Det var, jeg klarte ikke Spotify Premium, nei, Freemium. Det var alt for låst, rett og slett, for min, jeg er vant til å, jeg har et premium i mange, mange år, så. Telefonen min har jo ikke en musikkavspiller. Nei, ikke sant. Jeg bruker Spotify som musikkavspiller. Ja, jeg også, det. Og det ser jo litt at de bare har sluttet å lage det på nye Android-telefoner. Mm. Det finnes ikke. Ja, siden du har jo Apple Music, men... Det må man vel, ja, jeg liker ikke Apple Music, det er jo sikkert, jeg har prøvd en sånn måned, og det er greit, men det, Spotify er alt for brukervennlig. Ingenting slår Spotify, nei, det er kongen. Og så er det jo også, jeg har jo brukt Spotify siden det var, ja, siden ja, begynnelsen av første videregående, det er vanskelig å gå ut fra noe man er vant til, i hvert fall i en sånn sammenheng. Og når det er såpass optimalisert og fint tilrettelagt og sånn, så klarer jeg ikke å gå bort fra Spotify. Ikke med mindre det plutselig kommer noe som er bedre, rett og slett. Men det er det ingenting som er i mine øyne da. Ja, det er liksom, de har monopol på det, på grunn av at... Ja, det er akkurat det de har. All musikk er der. Da må det være at det veldig mange trekker seg ut av Spotify, som at det blir ja, svagt. Ja, og det har det jo vært en liten situasjon på de siste årene, faktisk. Men... Jeg føler til per dags dato så er Spotify det der jeg kommer til å være. Ja. Men jeg vet at det er par band som har trukket seg ut på grunn av de føler at de ikke tjener nok per stream og litt sånn. Eller ikke per stream, men per... Jeg husker ikke hvordan de blir talt, men om det er per 1000 stream eller noe sånt. Mm-hmm. Så er det vel det at de føler at de får for lite for det, og så da trekker de seg ut for å sette seg på en annen plattform da. Ja, da kan tjene mer. Ja, tjene mer, men jeg føler det nesten en dårligere business. Ja, podcasten her er jo på Spotify blant annet, sammen med mange, mange, mange andre podcaster og sånt. Det er jo der jeg hører på podcast nå. Ja, jeg også. Jeg har jo abonnert på Podme før, på et par av de podd som jeg hørte på, hoppet over dit og ble eksklusiv der. Mm. Men det er Spotify som er min go-to når det kommer til podcast og alt mulig, egentlig. Jeg liker ikke at det har blitt en egen premium-service for podcast. Nei. Det er jeg enig i, at altså, jeg skjønner det at de som har det som fulltidsjobb og som vil tjene mer penger, men det er veldig kjipt som en forbruker å måtte abonnere på enda en strømmingtjeneste, synes jeg. Ja, da er liksom at du må ha den ene appen for, ja, jeg flyttet jo, det var en periode jeg hadde Podcast Go-app. Ja. Siden det var der det var, kunne høre på podcaster, men... Mm. Du har jo tvunget til å liksom bytte mellom den og høre på musikk på Spotify. Nå er liksom, ja. Ok, jeg putter podcast i queuen, og så... Ja, det er det
putta det i spillelister og sånt. Ja, ja. Å ha det i køsystemet som er på Spotify, det er kjempebra. Det... Nei, Spotify, det tror jeg nok ikke jeg kommer til å gå bort ifra. Med mindre noe plutselig skulle oppstå. Mm. På grunn av at man kan legge ting i spillelister på den måten, så kan man jo se hvor, for eksempel, det er laget cirka 650 timer med Radio Nord og Media. Ja. Ikke sant? Det er en del. Det er en del. Det er mange timer. Det er mange timer, og det er det som er... Siden jeg, den ene hovedspillelisten min har jo 41 timer med musikk også. Mm. Så det er jo på en måte... Det er veldig gøy tall å se. Se at, ja, det har jeg i hvert fall... Om jeg skal høre fra start til slutt, så har jeg i hvert fall to døgn. Hvor jeg kan høre på... Uten å måtte høre på samme sang flere ganger da. Ja. Så det er veldig... Ja, jeg har liksom, jeg prøver å lage sånne kompromisslister som er når jeg hører på musikk sammen med familien eller noe sånt. Ja. Og det irriterer meg at den er så kort på meg, så den varer bare i 3 timer og 45 minutter. Ja. Og det liksom er at i løpet av, hvis man skal kjøre fra Haugen til Kristiansand da, ja, ja. Så er det veldig mange sangene man hører to ganger. Ja. Og vi har jo ikke Spotify på datamaskinen på jobb, eller vi har det, men vi har ikke noe konto, så vi hører på radioen, på radio, NRK. Jeg må jo skifte kanal etter et par timer siden jeg har hørt samme sang flere ganger, samme dag. Og jeg hører samme sangene hver dag. Så det er sånn, de har jo sånn her radio, system, at de, bruker, at de har A, B og C-lister, ja, eller et eller annet sånt. Og de spiller stort sett, i hvert fall de største hitsa, de går jo gjerne... Hvis jeg jobber en full vakt, så hører jeg gjerne de 4 ganger i løpet av vakta. De største sangene som er også, og de går gjerne igjen flere ganger. I flere uker. Og da er det sånn, ja, nå er jeg lei av den sangen. Nå bytter jeg kanal. Og da er det kanskje 2-3 sanger som jeg ikke hører til vanlig, og så er det fortsatt de samme sangene da. Så de har jo, men de har jo restriksjoner på spillelistene sikkert. Og så, men jeg må jo, jeg satt og tenkte på det her om dagen faktisk på jobb, at de som ringer inn og ønsker seg sanger, jeg kan ikke nekte å tro at de ønsker seg de sangene som blir spilt igjen og igjen, hver gang. Siden det er alltid sånn, ja, nå er det kjøreliste hjem fra jobb, hvilke 3 sanger har du lyst til å høre på? Så er det sånn, ja, jeg har lyst til å høre på den og den og den, og det er gjerne de sangene som går veldig ofte på radiokanalen. Så jeg føler det at det er litt rigget, men nei, det kan være. Altså, det er liksom de, at de har en liste å velge mellom, ja, utifra. Jeg føler, du får liksom aldri en sånn, åja, nei, den har vi ikke spilt her før. Nei, den har vært gøy å spille. Det har jeg aldri opplevd. I hvert fall ikke i de største kanalene, da. Det kan godt være at det er noen som er lokale radioer som er litt mer, som har litt mindre sånn frie tøyler, eller har mer frie tøyler, mener jeg. Men jeg tenker de største radiokanalene har vel litt mer restriksjoner, vil jeg tenke. Altså, det er jo sikkert rettigheter og sånn også inne i bildet. Ja, det er veldig mye... Det er et avansert yrke. Det er det, absolutt. Så det er jo ikke det at... Det er jo ikke her at jeg sier at radio er dårlig på grunn av de spiller de samme sangene. Det er det jo, siden jeg skjønner jo det at det er mer bak fasaden enn å bare spille en sang. Det er det, absolutt. Ja, det er sant. Men jeg savner Spotify, kjenner jeg, i jobbsamling. Hvor vi bare kunne lage en spilleliste som er... Som har mange sanger da, så at jeg slipper å høre på samme sang 5 ganger daglig. Det hadde vært kjempedeilig. Ja, apropos det å høre på sanger dag, samme sanger, liksom. Jeg jobber jo i Dyreparken. Ja. Og da jobber jeg på Rubbel og Bit, som er liksom store teltet, som er ved hovedinngangen til Dyreparken. Ja, ja. Mm. Så da hører jeg jo alt som spilles av høytaleranlegget ved inngangen. Ja, ja. Og sånn, i høysesong så er det jo reklamer sånn som man hører på repeat. Mm. Så da var jeg liksom, jeg ble gal av å høre på den der grøtfesten til Q-toppen og alt mulig sånt. Det er liksom, de kan bare fucka opp. Ja. Jeg ble så lei av det. Men liksom, nå er liksom, nå er ikke i høysesong, så er det 4 sanger eller et eller annet sånt som går på repeat over høytaleranlegget. Ja. Og de er jo bare 1 minutt lange hver av de sangene eller noe shit. Ja, ikke sant. Og de har 1 eller maks 2 vers. Ja. Så jeg er drittlei av Dyreparken-sangen. Jeg er drittlei av sånn orangotang-sang. Ja. Jeg er så lei av alle dere. Ja. Oh my god. Jeg blir strød, liksom. Det var en dag jeg var mentalt ødelagt. Ja. Nei, når jeg kom hjem, fordi liksom jeg hørte dere sangen. Ja, ja. Ja, du, de låst inn i fjeset ditt. Du får det jo servert hele tiden. Men...
Det er jo ikke bare sanger også, når jeg tenker meg om, det er jo reklamene jeg hører om igjen og om igjen. Jeg har hørt så mange Biltema-reklamer at jeg har ikke lyst til å gå dit en gang lenger. Det er alltid Biltema, wow, ja. Hele tiden. Åh. Ja, i Haugesund så er det en annen reklam som går der. Bauge Auto, oss kan du stole på. Ja. Altså, jeg pleier å si, Bauge Auto, oss har du på hjernen nå. Ja. Ja, men altså, jeg skjønner jo, altså, de gjør jo en veldig god jobb da, siden nå står jo jeg her og snakker om en reklame som er leia. Da har de jo gjort akkurat det de skal gjøre. Ja, folkens, ikke gå der. Nei, siden det er jo det at de sangene skriver seg inn i hjernen din, og du får det ikke ut, og du må bare videreføre det. Ja, så heller gå og kjøp det på Clas Ohlson. Ja, Clas Ohlson, eller Dollarstore. Mm. Ja, eller Kjell & Kompani har mye. Ja, Kjell & Kompani også. Ja, det er mange... Ja, mange fine... de var den reklame jeg ble lei av etter hvert, liksom. Ja, nei, men for mye av alt, alt med måte, sier noe. Ja. For mye av alt blir galt. Men det blir så fort veldig sånn her, noen få reklamer som går veldig, veldig, ja, veldig ofte. Ja, og det er jo gjerne, ja, og de er korte og kommer, men de har liksom samme punch hele tiden, så du vet liksom i løpet av 5 sekunder hvem de reklamerer for. Og det er på en måte, det vil jo bare tilsi at de har gjort en god jobb, men kan ikke radiokanaler litt sånn ta til seg litt flere, kan ikke flere kjøpe seg inn da, sånn at jeg får høre noe nytt? Ja, vær så snill bare. At det ikke blir noe monopol på de samme butikkene der også. Alt er jo monopol, så. Ja, det er ikke greit. Nei, men sånn er det jo da. Sånn er det jo da når jeg hører på radioen på jobb. Jeg kan jo ikke akkurat... klage på at radiokanalen opererer akkurat sånn som de gjør. Det å prøve å gå en hel dag uten å se eller høre en eneste reklame, det går ikke. Nei, det er nytt. Da må du liksom isolere deg, og du må liksom... ja, da måtte det være at det ikke gikk ut av rommet. Ja, du må skrive internett nesten. Ja, at det ikke var på internett, det bare tok og så på ting som... er det offline? Ja, det... Plutselig kom det en produktplassering i spill, så... Ja. Det jo skjer jo. Men det var det jo snakk om nå, at det kanskje skulle at for eksempel Monster kunne kjøpe seg en... Var det produktplassering for Monster i Death Stranding? Siden de hadde jo jævla jeg Monster. Jeg tror det. Det må jeg svare på. Jeg tror det var en promo de hadde, at de kjøpte seg inn i Death Stranding. Jeg har ikke spilt det, men jeg har hørt om det. Og jeg lurer på om det var snakk om at det kunne bli produktplassering i spillet i fremtiden, men da vil det ikke sånn at du får det... i en cutscene at det kommer og smelter rett i trynet ditt. Da er det mer sånn... Ja, at de legger inn. Ja, sånn i GTA for eksempel, at det er en sånn så stor poster eller sånn plakat rundt forbi. Og det synes jeg er greit. Liksom. Ja, det går helt fint for min del. Det har ikke jeg noe imot. Men så lenge det ikke blir sånn at de må kode inn at det er sånn midt i cutscene så bare «Hey, I'm drinking a monster, by the way. You want one?» og litt sånn... Det kan bli litt mye, siden da blir det litt forced, synes jeg. Men hvis det er sånn at det bare ligger i bakgrunnen, så har ikke jeg noe imot det. Her står det faktisk. One of the Stranding's most blatant product placement is its use of Monster Energy. Mm. But as originally spotted by VG247, it appears to have been totally removed in the director's cut. Oi. Så den som de tok og reklamerte for på forrige E3, det var jo Death Stranding Director's Cut. Ja. Og der hadde de ikke Monster. Nei, men det er i spillet. Men det er nesten litt sånn historisk. Jeg er glad for at de ikke har Director's Cut, jeg da. Ja, det... Nei, men det er jo... Sånn sett, jeg har ikke noe imot produktplassering så lenge det blir gjort riktig. Ja. Så lenge det ikke blir forced, som sagt, så tror jeg det skal gå veldig fint. Ja, ikke... Dytte i trynet mitt. Nei, ja, ikke dytte i fjeset mitt, men hvis det ligger i bakgrunnen, jeg har ikke noe imot det. Ja. Men du har vært på konsol, så har vært mest Nintendo, da har jeg gått i... Ja, mest Nintendo, ja, jo, det vil jeg si. Ja, sånn, du hadde GameCube, hadde du Wii? Nei, men jeg hadde en kompis som jeg var hos ganske ofte, som jeg spilte Wii hos. Jeg håper ikke du sier noe at du hadde Wii U, da. Nei, men han hadde det, faktisk. Ja. Så. Jeg hadde... Ja, jeg har hatt de fleste sånn... Jeg hadde faktisk ikke NES eller SNES. Nei. Men jeg hadde Nintendo 64, GameCube, Wii,
Wii U, og så har jeg jo Nintendo Switch. Ja. Så det har gått mye i Nintendo. Ja, jeg har jo to Switchere, en Switch Lite og en... siden jeg kjøpte det originalt, for det var jo en... jeg er også veldig stor fan av Pokémon, så det var en... de hadde jo en Nintendo Switch Sword and Shield Switch Lite. Mm. Og da tenkte jeg, ja, jeg får kjøre på Switch-kjøret da. Jeg har ikke hatt en Nintendo på en stund. Så du kjøpte Switch Lite først? Switch Lite først, ja. Med, for det er vanlig. Ja, i etterkant. Siden jeg spilte jo først Pokémon Sword and Shield. Går veldig fint på Lite det. Og så kjøpte jeg Animal Crossing. Siden jeg, det var den tiden hvor jeg egentlig skulle til Japan, men da stengte Norge ned. Så hadde jeg ikke dratt til Japan, så tror jeg ikke hadde begynt med Animal Crossing. Ja, Galaxy kanskje funker bra på Switch Lite. Nei. Galaxy på vanlig Switch, det funker så smooth. Det er liksom de her Joy-Cons. Ja, Joy-Cons, ja. Ja, det... De er perfekt laget. Ja, sin, jeg har ikke spilt det, men jeg har prøvd det litt i sånn en halvtimes tid, og det føltes veldig bra. Det gjorde det. Det er liksom sånn... Jeg hadde jo Galaxy på Wii, men jeg hadde ikke noe spesielt forhold til Galaxy, fordi jeg likte ikke Wii-kontrollen. Nei, den var litt klønt iblant, ja. Det ja, er jeg enig i. Ja, det er liksom sånn... Siden Simon... på Iranien, han ble veldig overrasket over at liksom, siden jeg hadde snakket mye godt om Wii, og så var det en annen gang jeg bare tok og trasher Wii skikkelig fordi jeg bare hatet den der kontrollen og ja. Det, jeg synes det er så tullete og den der jævla brikken man skal ha over TV-en og... ja, siden den måtte, ja nei det var veldig klunky. Det var så upresist på en måte. Ja, det var det. Altså, til Wii Sports og sånn, det funker jo fjell iblant, men det var veldig klunky i system. Men når jeg da satte meg ned liksom, og spilte Galaxy på Switchen, med liksom de Joy-Consene, ja. Oh my god, jeg var helt trollbående. Det var liksom bare sånn at, jeg bare kjente liksom at, hva heter det der, sånne hormoner som kommer liksom i hånden. Og på å si endorfiner, men det er det jo ikke. Det er, det har jeg jo på tunga. Ja. Så ikke dopamin? Jo, dopamin er det vel kanskje. Du bare kjente dopamin strømmet ja. På liksom, når jeg tok og spilte. Ja, nei, siden jeg kjente også på det at det var veldig presist. Det føltes veldig bra. Det føltes nesten som om det burde vært et Switch-spill i utgangspunktet. Mm. Så, nei, den er fin. Men det er et par, det var jo det Animal Crossing og Pokémon funket veldig fint på Switch Lite, men jeg husker ikke hvilke spill det bare kjøpte som... hvor jeg tenkte at jeg må nesten ha en vanlig Switch. Det funker ikke på liten skjerm. Det var vel kanskje... jeg lurer på om det var Mario... det kan ha vært Mario Party, faktisk. Siden det, altså, man kan jo koble opp en Pro-controller til Switch Lite og sånn. Det er ikke noe problem. Men det er en veldig liten skjerm. skal man ligge i senga, så må man liksom... ha den på dyna mens man sitter med en kontroll og... nei, det var veldig stress. Veldig mye deiligere å ha det dokka og kan koble den opp til PC-skjermen eller noe sånt. Mm. Og så er det jo mange spill som... på en måte, jeg prøvde jo Breath of the Wild. Ja. Jeg er faktisk kanskje den eneste i verden som ikke likte det på grunn av Switch Lite. Skjermen var liten. Så jeg fikk ikke oppleve hvor fint det egentlig var. Mm. Så det er på en måte et sånt spillhull jeg også har enda, hvor jeg... jeg har ikke tatt det opp enda, men jeg tror nok jeg ville likt det mye bedre på storskjerm enn liten. Ja, jeg ser det. Og så derfor fant jeg ut at når Japan-turen ble avlyst, så måtte jeg ha en liten sånn trøstepremie. Og da ble det... først så kjøpte jeg Animal Crossing for å sjekke hvordan det var, siden det var liksom den store hypen. Det ble sluppet rett rundt nedlåsningstida. Eller rett etter var det kanskje. Og... ja, så Animal Crossing kom jo rett etter nedstengingen. Ja, jeg lurer på om det kom... liksom, det var perfekt timing. Ja, liksom. Jeg nekter å tro at jeg spillet hadde bedre timing når det kom til. Ja, det kunne ikke komme på en bedre timing. Nei, det var akkurat det spillet folk trengte. Det liksom hadde Animal Crossing kommet denne vinteren her. Det hadde ikke blitt like stort. Siden det var liksom, det var så store releaser rett på hverandre. Ja, altså, det var vel Animal Crossing og Doom som ble sluppet samme uke. Eller samme dag, tror jeg faktisk. Ja, siden det var liksom Animal Crossing Eternal og Doom New Horizons. Ja, det var jo, de tror jeg kom på samme dag, og det var jo veldig motsatt spill da. Men, nei, det kom, jeg lurer på om det kom 26. mars, kanskje. Det var i slutten av mars, og det var jo sånn to uker etter alt var stengt ned overalt omtrent, og da var det... ja. Det var så perfekt, og jeg ble jo så oppslukt av det. Jeg ble så investert i det, så jeg tenkte,
Skal ikke bare kjøpe med Animal Crossing i Switchen da? Jeg er veldig på den kjøpe med sånne pakke-switcher, eller pakke-konsoler da. Jeg har jo også en Pikachu 2DS. Mm. Så jeg er ikke så veldig glad i den 3DS-funksjonen faktisk. Ja. Eller, jeg brukte aldri den 3D-funksjonen da. Ja, den... Til 3DS-en. Altså, den er kul, men jeg ble så sliten av den. Så jeg brukte... Og så var det så mange spill som de brukte de jo ikke, nesten. Da av og til så var det sånn... Husk å slide opp nå. Så jeg slidde det opp og bare... Ja, det så litt kult ut. Men så ellers så... Jeg brukte det ikke nok til at jeg gadde å investere det. Så jeg kjøpte en 2DS XL. Med en Pikachu som ser ut som en Pikachu nå. Så jeg har... Alle konsolene jeg har nå er veldig eksklusive. Eller sånn... De er sånne spill-promor. Så jeg har jo en... Sword and Shield Switch Lite, en Animal Crossing Switch, og en Pikachu 2D. Nintendo Switch og GameCube er nok de konsoler jeg har mest fysiske spill til. Ja, det, der er jeg nok enig. Det er nok... Det er så greit med de brikkene til ja. Switch, siden det liksom spillet er på brikker. Ja. Det, liksom, det tar ikke mye plass da. Nei, og så slipper du på en måte, hvis du skal spille et spill, og så nå må jeg kanskje... avlaste et av spillene som jeg har, som jeg kanskje ikke har spilt på en liten stund, men som jeg sletter det, for eksempel. Jeg får på en måte litt personlig forhold til de spillene. Selv om jeg ikke spiller de akkurat der og da, så er det sånn, men jeg brukte jo mange timer på det spillet, og ville virkelig slette det for så å få plass til det nye. Så derfor er det veldig greit med de brikkene. Sånn, jeg vet ikke om jeg har noen digitale spill på Switchen. Jeg klarer ikke å komme opp på om jeg har noen digitale spill på Switchen. Jeg har et par digitale som har vært sånn... lett å få tak i, rett og slett. Som jeg ikke kjøpte... Det var jo... Animal Crossing er en av de, på grunn av det var jo utsolgt overalt. Mm. Jeg begynte jo ikke på Animal Crossing på release-dagen. Det gjorde jeg ikke. Siden det var mer sånn... Det var jo kjipt at jeg ikke dro til Japan. Japan er jo på en måte et av mine største reisemål. Og jeg hadde jo alt planlagt. Jeg hadde billetten, jeg hadde hvor jeg skulle sove. Jeg hadde til og med bestilt en sånn wifi-boks som jeg skulle plukke opp når jeg kom og litt sånn. Men alt ble jo... Jeg fikk jo ikke dratt. Selvfølgelig, Norge stengte jo ned. Jeg var i Japan i 2019, så jeg var liksom... Ja, du... Det forrige landet jeg var i, det var Japan. Ja, jeg skulle jo... Siden jeg planlade, eller jeg kjøpte vel den turen i slutten av 2019. Da var det, eller ikke slutten, men sånn... Slutten av sommeren i 2019, så tenkte jeg... Da, i mars, da skal jeg til Japan. Så da fant jeg ut at jeg skal i Japan under Sakura, da. For å oppleve på en måte det også. Så da skulle jeg ha 10 dager i Tokyo, men så brøt jeg ut i, det var vel slutten av 2019, så tenkte jeg, ja, det er Kina, det går fint. Og plutselig i februar-mars-skiftet, så bare eksploderte det over hele verden, og da fant jeg ut at nå blir det ikke Japan, enda. Så det får jeg sette på pause. Mm. Og da ble det jo sånn, som en liten sånn, ja, jeg måtte jo ha en trøstepremie da. Og da ble det en Animal Crossing, som jeg hadde lest mye om, sett mye bra reviews, og tenkte, jeg har ikke noe forhold til det. Selv om jeg har GameCube og litt sånn, jeg har alltid hatt det, men jeg har aldri hatt noe forhold til Animal Crossing. Ja. Jeg har visst om det, men aldri på en måte dykket inn i det selv. Mm. Og så var det jo akkurat sånn spill jeg liker. Jeg er veldig glad i sånne simulator, sånne life sims da, av en eller annen grunn. Så synes jeg det er veldig koselig å kunne bruke et par timer og bare, jeg kan fiske litt og litt sånn. Og så går det på real time, som jeg synes er veldig kult. Mm. Så på en måte etter 7 på kvelden så er det jo nye... Da kommer jo edderkopper og litt sånn ut, og nye ting man kan fange, og nye fisk som er i sjøen mellom 4 og 7, liksom. Og veldig sånn teknisk, men man trenger ikke å tenke så teknisk på det. Det er liksom, man lever bare et øyeliv. Ja. Så det spillet falt meg veldig godt i smak. Jeg skal til Japan en gang igjen i mitt liv, liksom. Det må jeg bare, liksom. Ja, det skal jeg også, eller ikke igjen da, men jeg skal 100% til Japan. Det nekter jeg. Jeg nekter å la denne sjansen gå. Det er... De kan holde meg unna Japan en stund, men ikke for alltid. Bare vente til det åpner igjen. Mm? Bare vente til det åpner ja, igjen. Jeg har veldig lyst til å dra til den Super Mario World også. De har jo en sånn fornøyelsespark der nå, yeah. Som åpner. Hvor i... Jeg er ikke helt sikker på hvor det er, men jeg vet at de har åpnet en sånn Super Mario fornøyelsespark. Jeg har hørt om Super Mario fornøyelsesparken. Super Mario... Hva blir det der hva blir det der norske eller hva blir det engelske ord for det da liksom siden når man søker Super Mario World så kan vi bare opp ja, spille jeg vet ikke altså det må vel kanskje være Park Park i Japan ja jeg vil
Det er en ting jeg har lyst til å oppleve. Men også Japan i seg selv. Jeg tenker jeg kommer nok til å sette av 2 uker innen de 5 neste årene. Så kommer jeg til å være kommer jeg til å oppleve det i Japan. Aha, det står jo ikke hvor her. Jeg har lyst til å dra til Harry Potter. Ja, det skulle jeg faktisk. Jeg skulle til hva er det, Universal Studios i Japan? Er det ikke det? Harry Potter er i Orlando. Ja, åja. Orlando, Orlando. Åja, nei, jeg tenkte Universal Studios i Japan som har, de har vel sånn full-scale Hogwarts og litt sånn i Japan. Her står Universal Studio Japan, og så kommer Super Nintendo World. Så er det en del av Universal Studios? Kanskje det er det. Kanskje det er en liten sånn side... Det gjør jo som at det er enda kulere å dra... Ja, så nå kan du oppleve begge deler, på en måte. Ja, men hvor den parken ligger, det står det jo ja, i. Det må du jo finne ut. Det må man reise til Japan og finne ut av selv. Det er en sånn hemmelig park. Ja. Men, så jeg skulle jo egentlig til Universal Studios i Japan også, siden jeg skulle på konsert også. Men jeg hadde på en måte... Jeg hadde 3 planer. Og den ene var jo... Shinjuku, var det vel kanskje, som jeg skulle til. Og Akihabara selvfølgelig, men det var sånn... Det var på en måte ting jeg hadde lyst til å se. Osaka, også, Osaka. Ja, veldig... Er det? Universal Studios Japan ligger i Osaka. Åja, ja. Det er også en plass jeg har lyst til. Det er vel en av de her som Shinkansen går til, eller noe sånt, da? Det er det, ja. Det jeg mener på, jeg skulle vel dit og kikke litt også, siden jeg skulle jo bo i Tokyo, så, men jeg hadde jo lyst til å oppleve på en måte... Litt mer enn Tokyo også. Selv om Tokyo er jo... Altså, du kan reise dit. Langt det med Shinkansen derifra, liksom. Et par timer, tenker jeg. Jeg vet ikke nøyaktig hvor langt, men... Skal jeg prøve å finne det på Google Maps her, for å se hvor ting ligger i forhold til hverandre? Ja. Der ligger Osaka, og så... Kyoto. Oi, fytt i grisen. Det var et godt stakk i det, ja. Åja, det er ikke... Nå skal jeg ta en veibeskrivelse ifra der til Tokyo. Skal vi bare ta Tokyo Train Station da? Ja, nei, det... Det er vel en... Det var vel kanskje det jeg antok at det hadde blitt en dags... Eller ikke en dagsreise, for å si det sånn. Det hadde blitt en dagsreise. Med bil, så det er 6 timer. Ja. Så det liksom... Også, jeg vet ikke hva tog de egentlig sikter til, men det er et tog de sikter til med 8 timer, og så er det fly på 1 time og 5 minutter. Og så, hvis du lurer på hvor lang tid det går, så er det 103 timer. Ja, det... Jeg har ikke lyst til å bruke 4 dagene mine i Japan på å gå. Men, er det at man går på en ferie der, eller noe sånt? Det er litt gøy å se på, liksom. Ja, nei, men jeg har jo sett mye på, jeg følger en par japanske, eller noen britiske som bor i Japan, som er content creators, og lager videoer på YouTube der, og jeg har jo, jeg må bare oppleve Japan. Det er 100% et mål jeg har i livet. Veldig glad i japansk kultur. Og... Jeg er så sjelig glad for at læreren min på folkeskolen tok og liksom pushet oss til å lage en vlogg. Ja. Når man var i Japan, siden det er liksom, det er et minne for livet den dagen. Ja, det er jo det. Jeg har jo, den første, jeg har gått på 2 forskjellige folkehøyskoler, og den første skolen var ekstremsport, og da var det veldig sånn, veldig pushing på at, ja, vi må filme når vi er der, og det er veldig gøy å se tilbake på de filmene. Den andre skolen, så filmer vi veldig lite. Jeg tror ikke jeg har en eneste sånn compilation-film av det. Og da, det er på en måte, man har jo minne, men det er gøy å se tilbake på i film også. Så tenker jeg at jeg hadde nok filmet mye når jeg dro til Japan, kanskje streamet det. Det hadde kanskje også vært litt gøy. Ja, jeg tar og bare legge ut en link av den der Tokyo-turen. Siden den er, som at da kan du sjekke det ut hvis du har lyst til det etter hvert. Ja, absolutt. Men det var en opplevelse for livet. Ja, nei, men det... Altså, jeg er jo... Folk har jo snakket om at de har vært i Japan i 3-4 ganger, og de opplever alltid noe nytt. Så
Jeg tror ikke jeg kommer til å bli lei av Japan på 2 uker, for å si det sånn. Så... Ja, det er sant. Det er mye å oppleve der. Nei, men det eneste... Også er det så utrolig mye digg godteri der. Ja, og det, men det var jo... Altså, hovedet... Jeg var så giret på å prøve masse ny mat. Sånn... Jeg hadde jo bare 3 planer, som sagt. Den ene var konsert. Jeg skulle på Notfest, altså Slipknot. Mm. Jeg kjente... Eller jeg kjenner et par i et band som skulle spille der. Så de kunne ta meg med dit. Mm. Og så tenkte jeg, for jeg har også 9 dager andre enn den, så da skulle jeg dra inn en dag til Osaka, mm. og ja, oppleve det. Og så 8 dager hvor jeg bare følger vinden, rett og slett. Jeg går dit hvor vinden fører meg. Mm. Og det var planen min. Jeg hadde ingen fast reise. Jeg er ikke sånn, jeg er veldig åpen og reiser, og jeg reiser mye alene da, så det er sånn, jeg hadde ingen fast sånn plan. Jeg liker å gjøre det som faller meg inn, og på en måte oppleve. Det er noe nytt å oppleve, eller det blir så gøy å oppleve ting når det ikke er planlagt, på en måte. Mm. Så det var det jeg så veldig frem til med Japan, da. Jeg liker liksom å finne ut av alt man kan ta og gjøre. Ja, jeg hadde jo en svær liste. Jeg hadde vel fortsatt på denne telefonen hvor ting som må sjekkes ut. det hadde jeg. Jeg var blant annet på Studio Ghibli. Ja, den hadde jeg også kikket på. Da var det, men den var stengt, så jeg... Men det var vel på grunn av... Korona, sikkert. Ja, det var jo nærmere... Jeg hadde jo egentlig tenkt å reise... Sånn i 10. mars hadde jeg fortsatt tenkt å reise. Det var sånn, ja, nå bryter det ut, men jeg får reise før det skjer for fullt. Men så jeg på Japan, så ser jeg Universal Studios stengt. Studio Ghibli stengt, så jeg tenkte bare, alt kommer til å stenge ned. Og så flyturen stengt, så tenkte jeg, ja, nå... Altså, kom 12. mars. Ja, det var akkurat det. Jeg hadde tenkt å reise frem til jeg absolutt ikke kunne reise. Jeg lurer på om jeg skulle reise 13. mars. Var vel egentlig min reisedag. Ja. Nei, 17. mars skulle jeg reise. Jeg har bursdag en 12. mars. Ja. Så landet stengte ned 2 år på rad. På ja. Ja, ikke sant. Så det var maksiflex. Ja, nei, jeg husker nå at jeg skulle reise 17. mars. Og det var jo... Jeg holdt jo på det håpet frem til uka før. Da var det sånn, ja, nå nytter det ikke. Ja. Men, altså sånn, jeg får jo oppleve Japan en annen gang. Mm. Men du hadde vel med deg en liten pose med noen greier oppi? Det har jeg, skal vi se. Veldig spennende å se hva du har med deg, siden du hadde ikke lyst til å vise meg det på forhånd heller. Ja, nei, jeg tenkte det må være en liten overraskelse, og jeg snakker jo om at Apex Legends er mitt hovedspill, på en måte. Ja. Og jeg har jo da tatt med en Nessie-bamse. Nessie er på en måte maskotten til Apex. Så den er kjøpt offisielt fra Apex. Mm. Og det er jo på en måte en liten sånn, ja, samlerting som man har, som jeg har av et spill som har gitt meg veldig mye glede. Jeg trodde ikke at en Battle Royale kom til å ha så stor innvirkning på meg, men det er masse lore og diverse sånn i det spillet som jeg bare har fordypt meg inn i, og det da måtte jeg ha en liten Nessie. Så det er jo på en måte... Har han glidlås på ryggen? Ja, den er falsk. Det er bare sånn... Det er på en måte bare sånn gimmick. Så den er... Men det er... Nessie er på en måte en... Du ser veldig mange av disse i spillet, gjemt på mange plasser. Så dette er på en måte sånn... Sånn, selv om det er en maskott, så er liksom, det er på en måte en sånn... som går litt under radaren, hvis du skjønner. At ja, det andre vil skjønne dritt. Altså, hadde hatt en t-skjorte med på. Ingen hadde Hatt det. Men det er på en måte sånn, eller de fleste som spiller Apex mer enn gjennomsnittet, vet jo om Nessie. Men sånn, hvis man bare hadde lastet opp Apex og spilt i 50-100 timer, så hadde man ikke, det er ikke sikkert man hadde lagt merke til disse like mye, siden de er gjemt på mange kroker på alle maps og litt sånn. Så det er veldig kul. Jeg synes det er en veldig gøy sak at de... Nessie er på en måte en sånn liten ting man kan se rundt forbi på mange merkelige plasser da. Mm. Hvis man gjemmer seg, eller finner en så bittelite skur langt inn i en plass, så ser man bak en kasse eller sånn, så ser man en sånn som sitter i hjørnet. Så det er veldig, jeg synes de er veldig kule. Så da måtte jeg ha en liten Nessie selv. Det er gøy. Mm. Det er veldig gøy. Så det er jo på en måte først av sannsynligvis mange Apex- ting, eller, ja, offisielle ting jeg kommer til å samle på da. Mm. Jeg tror ikke jeg kommer til å få en sånn stor samling, men jeg ville ha et sånn litt sånn showcase-kabinett, hvor jeg kan ha litt sånn Apex-ting. Jeg har jo også en bok som jeg ikke tenkte på før nå, som også kan passe sammen med denne, som også er en offisiell sånn lore-bok. Stilig. Så det er veldig spennende.
Og da kan vi vel begynne å rymme litt. Ja. For ukens rym, det er jo da en liten sånn her anmeldespalte, der vi tar og anmelder noe som vi bør ha et forhold til. Så, og i dag så skal vi rett og slett ta og rymme dette her som kalles for trafikklys. Ja. Og da kan jo jeg starte og se hva, hva jeg synes om, om trafikklys. Det kan jo være en skikkelig pain in the ass når du, for eksempel, hvis det er ting som, hvis det er veldig travelt, for eksempel, og du liksom skal komme deg til en plass fort, og så er du stekk i trafikklys i evighet. Ja, ja. Så det er liksom sånne, sånne der, i Haugesund så har vi ett lyskryss i hele byen. Ja. Og det er så digg å slippe de her hersens lyskryssene. Ja, det er jo samme som Grimstad, det er ett lyskryss. Og man har liksom, vi tenker på sikkerhet. Ja. Så har man liksom vanlige kryss, er det det minst sikre. Altså, lyskryss er litt mer sikkert, men det aller sikreste, det er rundkjøring. Ja. Så liksom, de har ikke deres sikkerhetskort de kan dra heller. Nei. Eneste er at det, det kan funke greit med tanke på fotgjengere. Ja, fotgjengere, så funker det fint. Så liksom, det er der man har det, det bruket. Ja. Men egentlig kun der. Ja, det er jeg enig i. Og så, altså, det er jo lys Kristiansand da. Det er jo, det er i hvert fall det jeg har kalt det. Det er jo en... På andre siden av øya, så er det jo, det er så mange lyskryss. Og du kører i 5 meter, så er det lyskryss til, på en slette. Det er, og det, den følger den tungvinden. Jep, så trafikklys, det synes jeg er utrolig irriterende. Det er positive, er at man... Jeg setter veldig pris på det. Når man er fotgjenger. Ja, jeg setter veldig pris på det som fotgjenger. Ja. Det er veldig, da er det veldig greit. Og derfor får det en 4 av 10 av meg. Ja. Jeg er litt... jeg er jo mer fotgjenger egentlig, jeg går veldig mye, så ja, jeg setter det ikke kjempehøyt, men jeg setter det på en 6 av 10, tenker jeg. Ja, en hel 6 av 10 faktisk. Jeg synes, siden jeg går jo mye, spesielt i Grimstad, og for å krysse veien der, så er det lyskryss som funker kjempefint. Det er jo, så fort man trykker på knappen, så tar den, jeg vet ikke om det er noen sensorer lenger bak, men sånn, så den blir stort sett rødt med en gang, sånn at jeg kan krysse, så da, jeg synes det funker greit, men jeg kan... Jeg hater det når jeg kjører innom Kristiansand. Det er jo, ja, det er tungvint. Men jeg setter det på en 6 også. Ja. Da ender vi opp på en 5 av 10 til lyskryss. Så, da er det jo du som skal ta, ta litt styring her med spillmuren. Ja. Og da er jeg spent på å høre din spillmur. Ja, og det... Jeg skulle gjerne sagt at jeg brukte lang tid på å finne spillet, men det var en no-brainer når jeg så lista. Og det var det er et spill som ble sluppet i 2018, som jeg tenkte... Apex? Nei, det er det ikke. Takk ikke? Nei, det ble sluppet i 2019. Men nei, det er et JRPG. Veldig... Det er vel kanskje... Altså, den serien er vel kanskje oppskriften på alle... på en måte starten av Final Fantasy og alt sånt, men det er ikke Final Fantasy, det er Dragon Quest. Ah. Så Dragon Quest 11, for et spill. Det ble vel sluppet i 2018, tenker jeg, og da, det var da jeg jobbet i USA. Mm. Og jeg husker jeg bare, siden jeg spilte Dragon Quest 8 på PlayStation 2, og det var på en måte min, men jeg skjønte jo ikke noe av det, jeg var jo liten og ja, kunne ikke engelsk. Så det er et veldig vanskelig spill å skjønne seg på PlayStation 2. Men så kom det til PC og PlayStation 4 og ja, da kom til de nyeste konsolene. Det kom vel også til Switch faktisk i en sånn Definitive Edition. Ja, jeg har hørt litt om Dragon Quest tidligere. Og det er, ja, det er altså det er veldig tradisjonelt turn-based RPG. Men det er bare så fantastisk historie og så fantastisk cast i det spillet at altså jeg anbefaler alle til å spille det. De som er glad i rollespill, og spesielt det JRPG da, hvis det er kjent med for eksempel Final Fantasy eller Chrono Trigger, for eksempel. Litt gamle spill da, men Pokémon også er veldig lik, faktisk. Dragon Quest 11 hadde vært 10 Dragon Quest-spill tidligere. Ja. Ai, hjelpes plus, meg. Plus, plus ekstra spin-offs. Altså, Dragon Quest 1 kom i
Åh, når var det da? 1980, det er kjempe, det er gammel, 1983 tror jeg. 1981 kanskje. Og det er på en måte starten av, jeg lurer på om det var starten av JRPGs, faktisk. Jeg lurer på om det er et av de første, 1986-serien også, at det kom ut. Og det er på en måte veldig basic spill da, det finnes på Switch faktisk, i Remastered. Mm. Og det er sånn, ja, du er en person, og går dit og dit for å bli sterkere, ta bossen. Det tar sikkert 7 timer å spille igjennom det første. Jeg tror jeg har knekt 180 timer i Dragon Quest 11. Og, altså, det er ikke bare på en playthrough da. Jeg tror jeg brukte 60 timer første playthrough. Og det er også noen timer da, for å komme igjennom hovedhistorien. Det var JRPG? Ja, JRPG. Det var litt kort fra JRPG nesten. Ja, men det var hovedhistorien. Det var ikke postgame eller noe sånt. Ja. Det var for på en måte knekke siste boss, som, eller, det er jo ikke siste boss da, men historisk. I historien så er det det. Men andre playthrough tror jeg brukte 100-110 timer kanskje, jeg vet ikke. Det er ganske mye å ta inn da, men det er veldig fint bygd opp. Det er veldig lett å komme seg inn i. Du starter jo med at du er på en måte hovedpersonen. Du vet ikke helt hvem du er, rett og slett. Eller han vet på en måte ikke hvem han er da. Han har typisk sånn, han er en veldig, ja, i veldig tradisjonell JRPG-stil, så er jo hovedpersonen en, kan kalle det en helt da. Sånn, har en spesiell kraft. Det vet du ikke han om, han kjenner ikke til familien og litt sånn. Og så møter han en annen person som blir sin første party member. En veldig jovial og blåhåret fyr som heter Erik, faktisk, av alle ting. Erik, faktisk? Ja, men han også kommer fra en sånn plass i spillet som heter Sniffelheim. Så det er veldig, jeg tror nok han er veldig norrønbasert. Og det som er veldig spesielt med spillet da, at i alle forskjellige byer og litt sånn, så har det et tema som har kommet til en by hvor alle snakker i haiku, for eksempel. Ja. Ja, alt av samtale er i haiku, og en annen by er i sånn Sniffelheim, for eksempel. Da har de veldig sånn svensk-norsk aksang på engelsken. Det er veldig gjennomført sånn sett da. De har bare så mye å tilby, og alle plassene føles liksom som sin egen plass. Det er en plass som en sånn, ja, hva heter det på norsk? En sånn sjøby, kan man kalle det, som er veldig inspirert av Italia, for eksempel. Man kan se veldig sånn, de der båtene og litt sånn, eller Venezia og litt sånn, ja, det er veldig gjennomført da. Du føler liksom at i alle byene så er du på en ny plass. Så er det egen sånn, ja, hva skal man kalle det? Det er sånn, det er en egen stil på alle plassene. Den ene kan være veldig sånn dyster og mørk, og den andre kan være veldig lys og glad, og bak fasaden og sånn, og så er det veldig mye bakhistorie, og så får du vel en 7-8, jeg husker ikke nøyaktig antall karakterer som man møter, som er veldig viktige for historien, og det er, man kan jo bygge seg et party i løpet av de personene, og man får sånn veldig tilknyttet til alle de forskjellige personlighetene, og det er veldig, Nei, det, alt er jo voice actor, utenom selvfølgelig, du er jo en silent protagonist, som er en veldig gjenganger i JRPGs. Ja, det var ikke noe nytt for deg da. Nei, det er ikke noe nytt. Det er veldig tradisjonelt, dette spillet. Det er jo, noen vil si at de er litt gammeldagse, men jeg synes de er gammeldagse på en god måte. Mm. Det er veldig, de holder seg veldig tro til stilen, med veldig mange nye. Ja, du kan jo gjøre builds, du kan gjøre forskjellige våpens og sånn, altså du kan bruke Great Sword and Shield, så er det jo andre som kan bruke, altså alle forskjellige personer har på en måte 2-3 våpen de kan velge mellom å bruke da, som du kan fokusere på, så det er veldig gjenspillbart til også. Du kan tenke, ja, jeg går først en runde med Great Sword, og så neste playthrough prøver jeg meg på sverd og skjold, se hvordan det går. Og så, ja, jeg synes bare Dragon Quest 11 er et spill som absolutt burde få mer oppmerksomhet. Veldig fint spill. Det er nok et av mine all time favorites, faktisk. Jep. Mm. Så får du bare slenge deg inn i radiochat, så det skal jeg gjøre, vet du. Blir det dokumentert for fremtiden? Ja,
Det er viktig det, vet du. Ja. At det ikke blir glemt. Ja, nei, men det er et spill som jeg tenker i alle sammenhenger jeg får i spillsammenheng, hvor de lurer på et spill som skal få litt lys på seg, så synes jeg det er viktig å trekke for en Dragon Quest. Det er en serie som jeg virkelig har lyst til å dele med andre, da. Det er en så veldig fin serie. Mm-hmm. Og som den... ja, etter på spillmuren, så ble vi å ha en liten der generelle anbefalinger. Mm. Og da er liksom... Da lurer jeg på om du har med en eller annen veldig sånn generell anbefaling, som kan være nesten hva som helst utenom spill. Ja, generell anbefaling. Jeg har jo... Hvis det går i musikk, da, går det fint? Ja, alt mulig går fint. Ja, hvis det er folk som er litt glad i metall og litt sånn, så er det et band som jeg synes pusher grensene veldig. Eller det er jo mange selvfølgelig som pusher, men det er et band som... nå er det jo kanskje litt sånn... Jeg er jo trommis selv, så jeg er kanskje litt biased der, men Trivium er et band som fikk en ny trommis i 2017, og han er en maskin av en trommis. Han er vel bare ett år eldre med, så han er vel født i 93, så han er vel bare 29 år gammel nå. Og han er han lager så mye melodisk, og han gir et helt nytt pust på det bandet. Så jeg hørte litt på de før, jeg ble ikke helt hukt av de, men etter jeg hørte det sånn han spiller trommer på nå, så vil jeg si at Trivium er et av mine favorittband, 100%. Ja. Så det er min anbefaling hvis det noen er litt glad i metall og gjerne teknisk trommer da. Mm. Hvis det er noe de brenner for, mye cymbaler og mye spennende taktarter, så er det absolutt et spill man må prøve seg på. Og jeg skal komme med litt sånn der, vi har litt sånn der rare anbefalinger fra tidligere. Mm. Blant annet så var det en eller annen som tok og så avinstallert Windows 7, så bare liksom, jeg skjønte mye helt hvorfor på det. Han kom med en eller annen grunn, men og så har vi noen andre som skrev avinstallert Windows 10. Jeg kommer ikke installere Windows 11, fordi Windows 11 er elendig, og det er ikke ferdig. Ja, nei, men det er akkurat det jeg snakket om tidligere med at Windows og Nintendo har alltid vært liksom bra, dårlig, bra, dårlig. Du har jo liksom XP, fantastisk. Vista, Windows 7, fantastisk. Windows 8, Windows 10, bra. Jeg har ikke installert Windows 11, bare på grunn av historien. Og jeg skal ta den anbefalingen til hjertet, siden jeg kan installere den nå hvis jeg vil. Ja. Men det vil jeg ikke. Det er litt problemer med blant annet OpenGL og sånt, og det er veldig mange spill som ikke vil kjøre. Ja. Og det er veldig mange spill som ikke kan prestere på en måte du skal. Ja, ikke sant. Så selv om du har en kraftig datamaskin, så er det ikke alle spill som vil kjøre skikkelig. Nei, og det er teit. Ja, det burde være optimalisert til det. Og det jeg føler at Windows 10 ikke var ferdig enda. Den mangler masse drivere. Og så skal du bare sette noen over i Windows 11, som ikke... Ja, laptopen min, den ble bare tvungen over i Windows 11. Ja, og det er det jeg frykter, siden jeg ser jo... Jeg har en sånn liten blå sånn notis på nede i høyre hjørne. Og det står, ja, du kan jo oppgradere til Windows 11 nå. Jeg trykker jo aldri på den. Jeg er redd for at en dag når jeg skrur på PC-en, så har den gjort det automatisk. Ja, det er en frykt jeg har på at... Jeg er livredd for at desktopen min skal bli Windows 11. Ja, jeg har ikke lyst til å oppgradere, men jeg holdt meg jo på Windows 11, nei, Windows XP frem til Windows 7 var langt ute. Så jeg er veldig sånn, hvis jeg kan være på det jeg er vant til, så lenge som mulig, så er det. Mm. Så jeg har ikke lyst til å oppgradere til Windows 11 enda. Jeg bruker masse programmer og sånt, og det er ikke alle de programmene som liker nye oppdateringer. Nei, og de må jo gjerne optimaliseres for det og litt sånn også. Det kan ta tid, og det... Ja, så er det liksom at det er ikke særlig greit. Nei. Jeg oppdaterer nesten aldri Mac'en heller på jobb, på grunn av at, nye iOS kan være litt sånn... Ja, og så tar så... Ja, det tar dit lang tid. Mm. Så, nei, det er jeg enig i at oppdateringer gjør ikke før jeg må. Ja, og det er liksom, jeg trenger dataen hele tiden på jobben, liksom. Ja. Jeg har ikke tid til å liksom... Vente i 2 timer på at den skal bli ferdig. Nei, jeg kan se den. Det er tungvint. Det er veldig tungvint. Mm. Må de pushe på sånn, kan ikke komme litt sjeldnere da? Litt større, men sjeldnere.
Ja, helt enig. Trenger ikke å pushe på en ny programvare hver måned, liksom. Ja, det er ikke vits. Det er bare tullete. Ja, det... Det har veldig, veldig store... Sånn, jeg synes at Minecraft oppdaterer seg for mye. Den ja. Oppdaterer seg for ofte. Ja, og det er en grunn til at jeg aldri kom inn i Warzone. På grunn av... Ikke bare oppdaterer det så ofte, men det er jo gjerne 100 gigabyte updates. Altså, det er jo ikke 100 nye gigabytes. Men... Det tar så 10. Ja. Så hvis jeg skal spille noe, så bare, men jeg kan spille det om 3 timer, da. Nei, det er ikke greit. Nei, det orker jeg ikke. Sånn som Apex, da, det kommer noen oppdateringer i halvsesongen, og en sesong var i 90 dager, og så er det en sånn stor update hver 90 dag, og det går fint, for min del. Og så er det en sånn halvstor update i hvert 45. Dag, og det er sjeldent nok til at det ikke er irriterende. Ja. Mm. Så er det jo av og til sånne patches, fixes og sånn, men det er sånn som gjerne tar 3 minutter. Ja. Så det er jo ikke noe, ingen stress. Og nå begynner man å nærme seg en avrunding her. Mm. Og jeg tok og sendte deg et litt visdomsord inne på DMs. Ja, skal vi se her. Skal bare få det opp. Mm. Det blir, så får man liksom avrunde med litt vise ord. Mhm. Skal jeg bare si det? Ja. Ja. Sometimes we search for one thing, but discover another. Mm. Det... Den er litt dyp. Den er dyp, og det... Som jeg sa med Elden Ring. Passer veldig bra der. Jeg holdt jo på med en boss kjempelenge. Gikk og utforsket. Ble låst. Ikke låst. Ble lost i spillet. Det var, jeg føler at jeg har sånn ADHD-sensor, at jeg leter etter noe, og så liksom... Jeg blir sidetracket hele tiden. Ja, og så blir det plutselig, og så, åh, kult! Ja. Og så glemmer jeg ut, hva var det egentlig å gjøre? Jeg spilte vel 10 timer på stream en gang, og jeg ble sidetracket hele tiden. Jeg hadde en plan. Jeg gjorde alt annet. Ja. Så den quoten der, den sitter ganske godt i. Den treffer hjertet. Den gjør det. Rett og slett. Mm. Kan vi si tusen takk for at du hadde lyst til å stille opp som gjest. Tusen takk for at jeg fikk lov til å være gjest. Det var artig. Ja. Mm. Og da må vi si tusen takk til dere som hørte på, og når dere hørte på Spotify, iTunes, YouTube, hvor enn du liker å høre på podcast. Ta og sjekket linken i beskrivelsen, spesielt discord.nordomea.no for å få tilgang på en flott server. Og... Introen og outroen er laget av Katrine. Og da er det bare for meg til å si hjertelig farvel fra Radio Nordre Media!